handle it man, if you eat, please spot me. Hva sa du? Det er litt mer fluids, men det smaker. Spiser du mat oppe musmålet? Nei. Nei, det er bare den som slitt. Kan du slite den? Utløsens, det blir masse. Så det blir. Bamboozles! Nei, ikke det mener. Jeg har spillet den veldig mye. Eller, jeg vet ikke, kanskje det betyr. Swamps? Yeah. Hot drop, hot drop. Jeg spiller jo halve casten til moment. Holy fuck, jeg var pro, jo. Den var pro. Hva mener du, den var pro? Se på landingen, Amish. Actually, han er jo lenge bort. Vi lander faktisk i host, sa han. Hvor er døra? Ikke våpen, by the way. Åh, lag, what the fuck er det? Du tror på det? Nei, det er sikkert. Kom her! Jeg dør snart. Trenger de her? Nei, men jeg hørte noe. De vil ikke bak meg. Jeg har ikke våpen enda, fyll skudd med den. I need weapons. Han er i lov. Kan du pinge den, så du får si han der. Der kjører han under. Det legger nå! Holy shit, du teleportet, hva helvete. Jeg er på skyen mot en fyr, så legger jeg. Det funker ikke. Flavien, hvorfor? Jeg sa shit mot en fyr der, en halvtime. Ok, armor, holy shit. Some boys. Flavien er profesjonell joinker da. Hvordan jo ikke er når jeg flykker i strøm? Hva er det du i kampen her, så jeg skjønner ikke. Noen andre som fighter bort deg. Jeg ser folk oppe her. Jeg har ikke armor forresten. Jeg har 34 med skudd. Oh my god, jeg trodde det var en enemy. Jeg har beslått pappa. Du blir kloppet på. Skal fatta. Jeg blir skopet på. Du blir skopet på. Hva betyr det? Karakteren min kan se sånt. Hør venn. Hør sånt. Hvem er det du kan skopet på? Jeg har ikke noe annet måte. Det var kanskje. Hva har du bruker? Ja, masse ass. Hva? Er jeg legger serveren eller noe sånt? Ja. Tror det. What the fuck, jeg må lute igjen. Oi, bare casual. Hæ? Ok, whatever. Bra, Vin. Jeg kan gi deg ammo. Det går bra, jeg bytte opp hele våpen. Ah, shit, jeg skulle liksom bytte våpen selv. Jeg skal høre den under meg. De respawner. Wait. Han er lov, vi pusher den. Kjem. Jeg hører folk av meg, altså. Hjelp, Royce. Nei, hjelp. Hittet på 60, han er nesten død. Kjem. Nei, han er solo! Kom, hæ? Hvordan? Ok. Sure. Vil du reste da? Rett foran meg. Er veldig lov, ass. Han er sipløy nå. Hvordan dealer 110 damage på en fyr uten armen? Jeg kjemper deg nå, Oliver. Jeg reste. Jeg passet på deg. Jeg reste.
Holy fuck, du er ganske safe, jo. Yeah. Jeg drukner mens at du hjelper å høre sånn. Du, da var egentlig mordet vekk. Oi, fuck. Ah, what the fuck? Nei, vent her. Drakt. Dro den med fra. Huspe. Dro med, dro den med. Så jeg mistet det. Jeg har ikke noe heavy ammo igjen. Kan jeg lov på tanken? Kan vi... Klarer dere å se fra deg egentlig? Nope, nei, jeg er bak i stedet nå, ass. Å, den fyrer inne i huset. Jeg trenger heavy ammo din, hvis du er. Domma. Hva er greia med leggen der? Hva helvete? Ja, den dritter den. Helsinki, hva? Den er faktisk kraftig. Hørs? Nei. Hallo? Kan du ikke ta den opp? Han er oppe, han er oppe i hjørnet. Han er lille armor, lille armor. Nei, det er dritt med han. Han har blokket døren. Jeg tror at han prøvde å komme seg inn. Oh my god. Bak her da. Han er lov, han er lov. Jeg kan ikke se noe på grunn av denne dritten. Inni, inni, inni. Han er healing, han. Herregud, hvor lille armor du. Vi blokker, vi blokker. HÄÄÄ! Kom igjen da. Sånn seriøst, det er helt elendig. Åh. Damn. Damn, damn, damn. Jeg vant extension, men han hadde jo litt mer med HP nå. Herregud. Ja, han satt til en drone og healet hans. Nei, men han fikk ikke... Jeg vet ikke, han tror han fikk en ny shield og sånt, ja. Han skjøyte av den hele lille armoren, og så fikk han den mer lille armor, og så... Ja, han brukte en sånn shield battery og satt til en drone mens du satt og prøvde å klatre opp. Åh, fuck. Jeg må slå av den der merkedrikten som kommer sånn her... gigantiske hodene til folk som kommer med, eller så skal jeg røve folk, eller med handwork. For det er helt mye. Nothing like cold steel on a hot day. Vent litt. Oi. This is your champion. Name the weapon, I'll still beat you. Dead. Name the weapon, I'll still beat you. Stay on me. Bunker. Bunker. Oi, jeg tror. Sorry. Kanskje det er Royce? Nei, jeg gikk på andre Discord-en, ikke sant? League, folk. Du så at Karsten spiller League. Fils ditched, man. What the fuck? Actually, nanny, liksom. Hvordan treffer jeg gjerne, da? Er det forlatt meg? Ja, det er det.
Defending this area. To big. Har ikke funnet våpen. Å nei. Hvorfor finner jeg ikke våpen? Sånn seriøst. Jeg hater ikke meg. Jeg har ikke våpen, jeg har ikke liv, og han finner ikke meg. Kult. Kjenne oss. Å, han der. Han så meg. Skal vi på det bra, vi skal fighte den. Jeg er stilt. Jeg skjønner. Fuck reload! Så blir jeg bare punchet sånn her sånn. Jeg ser ingenting over bønderne. Nå er det nok, Sofie Elise. The revival of sushi boys. Yes. Ulrik har gitt seg selv kallende navnet. Hvem er Ola Lauritz-Vollan? Det er så vidt på sjå. Basically, det er alt det trenger å vite. Det er sikkert vennene sin, basically. Wait da! Hæ? Jeg lå dine mens den er... Gibraltar, it is. Oi, da, det var kåstikk. Feels feeding, man. Holy shit, det var 11,000 kills. Hæ? 11,000 kills, by the way. Jeg liker at den fleste folk kan se mer enn 87 og sånn her. Liker meg en kills. Enemy spotted. Som det er det? Den burde ha flere kills på den jeg ble. Kan de ikke spille den kjærne? Kanskje. Det er ikke en enemy der. Slutt med. Hva er det for noe pulselammen i en plass? Hot drop. Nei, you do, hot drop. Jeg tror vi må snakke om hva definisjonen av hot drop, altså. To squads. Hot zone. Hva faen, noen file? Åh, det er skjøt, det er skjøt. Vent da. Jeg har null tro på at jeg kommer til å vinne ekskursjonen. Åh, nei! Altså, det kniser dritt masse blod. Jeg skjønner. Ja, men... Begge to dealer ditt med dem. Your armor could do... Oh my god, shitspill! Ok, hun er nok da.
veldig low. Ah, folk som finner over oss. Fekk. Det er en fyr som ligger der. Hva faen? Hva er det han som skjøpt meg? What the fuck? Du hører det best. What? Ha? Det blir det lurt på amerikansk. XD. Du kan bli sett igjen og vinner nå. Veldig close. Ok. Nei, please. Oi da, det er litt sånn. Staring right at you. Fuck. Ah, hvor er det nå? Ok. Jeg tror det her begynner å bli den nærmeste siste game, sånn. En game til hvis det er lang game, to game til hvis det er en dårlig game. Jeg bruker ikke vinglene i hele tatt lenger. Det blir nerfet, da. Ja, bare fordi jeg ikke finner det. Det er vanskelig å få nice. Når man endrer på drop rate'en. Det var noe shit litt saktere. Fortsett broken. Så jeg bruker Spitfire. Spitflamme. Time to see if all those drills have paid off. Jeg fant gull R3. Jeg fant ut at det er dårligste våpen jeg spiller. Den har fucking sniperscope. Det var dritt, ass. Jeg føler ingenting. Kan du si det samme? Åh, det er dritt. JK. Vent, dead on fire? Let's land here. What the fuck? Beat. Jumping in. Hang on. Wait, go be pitten? Hell yeah, bro. Fuck. Bra loot. Nice loot, null versjon. Går til svans da. Fuck, dude. New kill leader, watch your six. Wait, lag? Hallo? Men lord. Pass meg. Null våpen! Det er sånn det skal være. PUBG.
fan, fjärde level 1 armor min. Yes, yes. Spitfire, pogu. Oh, peacekeeper, så. Okay. Oh my god, look. Barrel stabilizer here. Level 2. I go home. Extended heavy mag here. Level 3. Ah, fuck, it's a bot. Ultimate accelerant here. Kill leader eliminated. Jag var ute över en peacekeeper ett moment, inte sant? Jag tror det. Det piskar vi bättre med den choken. Eller kör vi bättre? Kom igen. Sån. Mm? Sån. Kan man definiera som Pietro? Kanske som bästa. Ja, det är ingen som är enig. Det är inte någon som täcker något som gör den ena bättre än andra. Sån. Sån. Visst du går i sprid för att säga vad bättre. Ja. Visst er cover en peacekeeper bedre? Problemet er at peacekeeper ikke er konsistent. For at den hittet ikke like en sånn. Men da er jo Eva ute og barbere da. Ja, egentlig. Bare at du kan cheese med bedre med peacekeeper. Hvis du er veldig bra aim og veldig confident i din egen skill, så er Eva bedre. Jeg tror jeg er bra aim. Jeg har jo veldig mange timer på CS, så vi har bra. Men nå tar jeg veldig direkte ordet fra Kashrow, så ja, så det kan jeg ta noe til å fylle. Er det noe med Spitfire? Ja. Han mener i hvert fall at det er inkonsistent. Skudd, liksom, skuddene går ikke sånn 100% hvis de skal ha sånne ting med peacekeeper som de skulle gjort. Hvis de skulle ha gjort. Åh, det er faktisk langt da. Prøvet en triple dritt sniper, jeg tror ikke det kommer til å gå bra. Wait, what? Hæ? Ok, jeg bruker seg. Jeg vet hva fra. Hva er den enden i seg? Oi, jeg hører en hus. Helvete. Jeg fighter nå. Nei, jeg er ganske langt ut da. Eller ikke så langt, men det tar tid. Ikke nærmere denne. Cirka 100 meter under denne på da. Fuck, hitte. Han er legit low. Han healer, ok. Ja, da er jeg litt trygg på meg, sorry. Det var blå linje på lagfrisk. Det var skjønt, fuck! Kan jeg glemme det?
Hæ? Vet du hva, hvis det var blå linje, så var det gamen sitt til drop. Hva i helvete det er dere? Vi... Helvete, hva er det klomser om det der? Vi er helt ute i den plassen borte. Helvete, jeg kan ikke se en dritt. Ja, hallo. Han tok zipline. Squadmate's banner. Rings far. Attention. Supply ship inbound. Let's check out this area. Kan de gjøre kaffe? Drøm. Nei. Har vi besiktet det? Du legger veldig hardt ut der. Ja, det var sånn. Skru på spaceboard, dude. Ja. Slå om, han er lov. Sånn. Nei, ikke. Yikes. Yikes, yikes. De må jo ikke ha støffet vår sass. De gjelder ingenting. Åh, nei. Ok, siste. Nei, det er det siste nå, ass. Ja, let's go. Apex. Apex more like Apex love. Rida. Rida. Det er veldig skubbig. Bare. Åh, så deilig. Åh. Oi. Det er jo epic skin på hver plan. Ahead, vi tar en victory and slaughter. Dere har jo bra skin gjeng. Nå er det bare han, hun her og... Jeg har ikke noen skin på karakteret. This is your champion. There's a thin line between life and death. Uten at hvita. Har du sjekket? Nei, bare hvite skins på characters. Det er en
banger water treatment scan. Banger. Like a banger som your live April opening. JK. Sievage D. Han har kommet med 3 Apex-videoen. Chasen, han begynner å... It is the path. Da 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 flashback. Da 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 da. Oh! Mango er egentlig jævlig. Solfra er ferdig den anonymen FPS. Ja, jeg er så ferdig. Seid. Det var ikke så... Eller, har du sett ferdig? Nei. Ok. Jeg stod på anonymen bare på min hånd. Du går ikke glipp av masse hvis, egentlig. Åpningen er en banger. Skal jeg slå i det? Nei. Jeg kan rolle med det her, eller? Ja, lyt. Er det noen som tok Spitfire? Yeah. Nei. Gjorde du det? Nei. Yeah. Jeg snakket med Svrøy. Holy shit. Ringman here. Skal jeg også ta den? Hvis ingen bruker, så tar jeg den. Jeg skal ta den, tror jeg. Stopp den. Vet du, faen, han bytte ut fel våpen, helvete. Tok du den? Jeg tok min med den, men vi drev vil ha den. Jeg trengte å ta den, ja. Ok, greit. Jeg droppet den der. Wingman her. Helvete, faen, jeg var dritt irriterende. Sykt det. Prøv å ringe meg. Ringa. Tror du den her sånn? Det er noe godt denne veien. Her. Joink. Jeg synes sånn seriøst med Mosambiker. For at... Det er for å klare luten litt. På plassen her. Mosambik? Poke? Ja, det er jo det nå. Hva faen, hva faen? Yikes, what is this? Vi splitt opp med mister. Hva er det vi... De rester på skulda. Er det ikke feilt? Hæ, har du aimet på? Litt fisk, du? Jeg går inn i portalen, da. Nei, jeg tror det skulle vært. Jeg bør gå tilbake. Vent her. Jeg må resta på... Skulta. Sovende? Jeg tror ikke de sovende. Men noen andre sovende.
Den bare har litt mer til høyre. Vi går bæsj på den, som jeg sa. Vi går gaming i fight. Det er fight borti der. Ja, vi går. Tror vi må være ass. Vi har ikke litt game build. Holy fuck, hva kan jeg finne? Skjønne det var jeg. Skal du opp en gang? Den er P... Skalpers. Skal jeg ta den med deg, eller har du? Ta den med, ja. Hvis jeg kan. Den er her. Nei, jeg er litt opp med den. Går til venstre. Hvor er han? En går opp til venstre. Er han alene? Nei. Hva spiller du med virus? Det skal vi helt ha. Oh my high ground. Skulle ikke være sånn. Kan jeg faktisk ikke se en dritt? Ok. Nei, jeg hopper til høyre. Nei, jeg gjør det som er. Nei, jeg skulle vente på dere. Hva er det for noe fjes da? Det var ikke på lag. Nei, det var ikke det. Nei, det var veldig lite, ikke sant? Everybody wants that big dick loot. Big dick loop. Loop. Ok, jeg er ferdig, ass. Ja, hodet mitt er for skrift å spille. Jeg får ikke til. X forehead. XD.